Sunday. Over Anneby, der Donald og Onkel Skrue og Ole Dorle Dossen og hele gjengen bor, ikke sant? Den saken! Visste du at Donald bor i Apalveien en gang? Hæ? Nei, men jeg skal notere meg det. Ja. Nei, det er jo der hvor Donald er, ja! Og det er et stykke unna det, altså. Og der har vi fotballstadion. Hva er det Anneby stadion? Nei, det er Tullevån. Hva sa du for noe? Tullevån stadion. Nei, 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 nei. Har du sett på maken? Det er jo noe rart at onkel Skrue har mye indre land. Hæ? Nei, er det rart du? Tenk å legge pengebingen oppå deg. Da blir det om juling, ikke sant, Sehergaard? Nei, jeg sitter jo her. Du må ta og se her, da. Nei, ja, hva er det? Jeg må se her nå. Der har du pengebingen, ikke sant? Ja. Der står det KR, så får kroner. Hele den bygningen der, den er full av penger. Ja. Men tenk å legge den så utsatt til, da. Og du da vet at veien bor i den runda der, ikke sant? Og så har de lagt politistasjonen, den ligger jo helt nedi der. Da må du innrømme at det er teit, ikke sant? Skru bygden her, vet du, nærme politistasjonen. Ja, jeg skjønner. Ja, skjønner det, men se ordentlig her, ja. Det er der. Det skulle ligge der, ikke sant? Hva da? Pengebingen, vel? Pengebingen for svarte skyld! Driter jeg deg, jeg! Jeg sitter og leser, og så kommer du fisen inn her. Og prater og sjaser om Anneby og pengebinger og tull og tøys. Er du skinnet, Karl? Nei! Nei, men Jøstad, er du ikke enig? Vært mye bedre hatt enn her, vet du? Ja, jeg er helt enig! Ja, er du det? Ja, jeg er ikke så skjønner ingenting! Drit, jeg sier det! Drit, dere! Det er ikke noen rolle for noen menneske i hele den jævla verden! Hva er det for dømme med binger og fingeren? Slutt med det tullet der nå! Nå ligner det litt på han, den bestyreren. Han på super, han der skinke-Hitler, han snakker også sånn til meg. Fy flate, jeg har ikke en eneste venn lenger. Så tar jeg sammen nå, da. Ja, det er greit, jeg greier meg, ja. Yes! Tenk å legge pengebingen der på. Ja, det er jo helt dust. Hvor var det du hadde tenkt at du skulle ligge da? Jeg var jo blind her. Var det der? Nei, jeg skulle ligge der. Der, ja du! Ja, ja, men det var smart, du! Jeg skjønner godt hva du mener, har jo politistasjonen rett ved, og... Jo, det er klart det. Ja, vet du hva da? Du er reine byplanleggeren, du. Mener du det? Det kan du være sikker på, jeg mener. Karl, hva skal du ha? Ja, du, det er ikke stor. Det er greit, det er greit. Nei, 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 nei!